Det skjedde i de dager at det gikk ut et budskap fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Denne første innskrivningen ble holdt mens Quirinius var landshøvding i Syria. Og alle dro av sted for å la seg innskrive, hver til sin by. Josef dro da ifra byen Nazaret i Galilea opp til Judea, til Davids by Betlehem, siden han var av Davids hus og ett. For å la seg innskrive sammen med Maria, som var lovet bort til ham og som ventet barn. Og mens de var der, kom tida da hun skulle føde. Og hun fødte sin sønn, den førstefødte. Hun svøpte ham og la ham i en krybbe, for det var ikke husrom for dem. Det var noen gjedere der i nærheten, som var ute på marka, og de skulle holde nattevakt over flokken sin. Med ett sto Herrens engel foran dem, og Herrens herlighet lyste om dem. De ble overveldet av redsel. Men engelen sa: «Frykt ikke, jeg kommer med en forkynnelse med stor glede som heter hele folket. I dag er det født dere en frelser i Davids by. Han er Messias, Herren.» «Og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt og ligger i en krybbe.» Med ett var engelen omgitt av en himmelsk herskare som lovpriste Gud og sang: «Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden blant mennesker Gud har glede i.» Da englene hadde forlatt dem og vendt tilbake til himmelen, sa gjeterne til hverandre: «La oss gå rett til Betlehem og se det som har hendt, det som Herren har gjort kjent for oss.» Og de skyndte seg av sted og fant Maria og Josef og det lille barnet i krybben. Og da de fikk se ham, fortalte de alt som ble sagt til om dette barnet. Alle som hørte på undret seg over det gjeterne fortalte. Men Maria tok vare på alt som ble sagt og grunnet på det i sitt hjerte. Gjeterne drog tilbake. De lovet og priste Gud for alt de hadde hørt og sett. Alt var slik det hadde blitt fortalt.